fått inn noe skikkelig kult. Vi tok kontakt med coolstuff.no og spurte om vi kunne få se på denne oldemor-redderen, som bare er helt fantastisk. Dette er en lovebox, og med denne kan du sende bilder fra mobilen til boksen. Og når hjertet på boksen snurrer, så er det et nytt bilde på skjermen inne i boksen. Perfekt for deg som har en eldre slektning som veldig gjerne vil få flere bilder av barnebarn, oldebarn og lignende. Vi har tatt en nærmere titt på hvordan den fungerer, hvem den er for, og hvorfor vi i Bli Pappa synes denne var interessant. Så følg med! Se for deg at du er en ensom pensjonist og til tider føler deg ganske isolert. Både barn, barnebarn, oldebarn har flyttet langt unna, og det går ofte flere måneder mellom hver gang du ser ditt lille oldebarn. Da er det et lys i hverdagen når hjertet på boksen snurrer og du skjønner at noen tenker på deg og vil inkludere deg i livet sitt ved å sende deg et bilde. Lovebox kommer i en flott pappeske. Esken har også en fin liten cut-out på forsiden med et hjerte i, som er også en ganske kul del av designen. Oppi esken får en ladekabel med micro-USB, en leggplugg og noen papirer. Og selve lovboxen. Avhengig av hvilken modell du kjøper, så var det også et lite hjerte som festes foran på lovboxen. Fuck off! Dette kan også kjøpes utenom. Og du kan velge mellom flere design eller 3D-printe ditt eget hvis du er nerd nok. Oppsettet i seg selv er enkelt nok. Koble den på strøm og følg instruksjonene på skjermen. Den første gangen du kobler deg på vil det nok være et par oppdateringer, men disse oppdateringene gjør bare loveboxen enda bedre, for nå kan den automatisk koble seg på nettet igjen etter et strømbrudd for eksempel, noe den ikke kunne før oppdateringen. Tenk den krisen som ville oppstått dersom strømmen gikk i et par minutter hos oldemor, og hun måtte vente helt til deres neste besøk med teknisk støtte før loveboxen igjen var i drift. I Lovebox-appen har du muligheten til å krydre bildene dine med stickers og litt andre funksjoner som kan kjøpes. I appen finner du også et arkiv over bildene du har sendt, så du har alle samlet. Den som mottar bilder kan kun se det sist sendte bildet, hver gang lokket på boksen åpnes. Så er det aldri en svart skjerm i hvert fall. Det eneste negative med Lovebox-en er at den selvfølgelig må kobles til internett via wifi. Så dersom din gamle slektning ikke har trådløst internett hjemme, nytter det dessverre ikke å gi en lovebox i julegave. Har du derimot tilgang til nett, er det en perfekt presang som vil øke følelsen av tilstedeværelse i de yngre generasjoners liv. Dersom du har besteforeldre, oldeforeldre eller andre slektninger som ikke har smarttelefon, er denne boksen løsningen for hvordan du daglig kan skape glede og lys i hverdagen deres. Det var alt vi hadde om lovebox. Vi skal faktisk gi bort en lovebox nå i høst, så følg med på Instagram for mer info om den konkurransen.